Takk, president. I motsetning til forrige taler så mener jeg at budsjettenigheten mellom regjeringspartiet og SV ikke det beste alternativet for landet, klimaet eller våre europeiske samarbeidspartnere. Regjeringen og SVs håndtering av letepolitikken svært dårlig nytt for klimaet, energibalansen i Europa og energiprisene vi alle opplever i det daglige. Og det verste nå at brua mellom det fossile energiforbruket i EU og netto nullmålet i 2050 har fått en alvorlig brest. Russlands krig i Ukraina har ført til store omveltninger i energimarkedet i Europa. For et år siden dekte russiske gassleveranser rundt 40% av det europeiske forbruket. I år har de levert 10%. Norge dermed den største leverandøren av gass til Europa. Gass fra Norge bidrar til at energisituasjonen i Europa ikke enda mer krevjende enn det vi opplever nå. Uten norsk gass ville krisen i Europa være mye verre. Og skulle vi ført regjeringspartiet sin samarbeidspartner SV sin petroleumspolitikk, så ville vi ikke hatt noe gass i det hele tatt å bidratt med. Det grunn til å frykte SV sin petroleumspolitikk og hva den vil ha å si for fremtiden, i negativ forstand. Allerede i 2024 så det ventet reduksjon på norsk sokkel i produksjonen, og i 2030 så ligger det an til å falle ganske kraftig. Og mye kan tyde på at når regjeringen gjør knefall for SV sin petroleumspolitikk, så kan det forverre energisituasjonen og klimautslippene i EU. Og det merkelig å høre de representantene som mener at vi har funnet nok olje og gass i verden. Ja, isolert sett så har vi det. Men skal vi utvinne den fossile energien, så må vi gjøre det med de metodene vi gjør i Norge. På Johan Sverdrup så slipper vi ut 0,64 kilo CO2 per oljeekvivalent. De verste plassene i verden så tallet over 30. Gjennomsnittet 17 kilo per oljeekvivalent. Da bør jo selvfølgelig norsk sokkel være det siste man skal slutte å produsere fra. Derfor så må vi lete mer. EU har inngått en avtale med Qatar om kjøp av LNG-gass i minst 15 år fra 2026. LNG-gassen fra Qatar har 8 ganger høyere utslipp enn klimagasser enn naturgassen fra Norge har levert i rør. Ved å skyve på 26. konsesjonsrunde så svekker den i realiteten mulighetene for å nå netto nullutslippsmålene i 2050. Regjeringen og EU var også enige i sommer om å øke gassleveransene på kort og lang sikt. Sitat. EU og Norge har gjensidig interesse av at petroleumssektoren blir utviklet videre, slik at Norge også etter 2030 kan være en stor eksportør av olje og gass, sa Aasland i sommer. Vi blir ikke stor om ikke vi leter mer, president. I felleserklæringen om energisamarbeidet så blir det undertegnet Norges spesielle særstilling, der EU støtter fremdeles leiting etter petroleum for å kunne levere olje og gass til det europeiske markedet i fremtiden. Og de gassfunnene vi kjenner i dag på norsk sokkel vil ikke kunne møte etterspørselen i EU, hverken på kort eller på lang sikt. Vi trenger en stabil leitepolitikk, president, der de nummererte rundene inngår, og TFO-området øker gradvis. En av årsakene til at EU vil satse på gass, og at gasskraft en del av EU sin taksonomi, at gassen kan renses for CO2 ved kraftproduksjon og ved produksjon av blått hydrogen og ammoniakk. Vi ser at gassen kommer til å bli brukt på en annen måte i fremtiden, president, en mer bærekraftig måte. Derfor må vi lete mer, utvide gassen på en mer bærekraftig måte. Og store mengder gass, men da forbrukt med CCS eller som hydrogen eller ammoniakk, inngår i EU sin energimiks etter 2050. Og gjør vi ikke dette, så vil vi heller ikke nå klimamålene våre i 2050. Derfor er Høyre positiv til å elektrifisere sokkel, og både utvinne norsk og bruk av norsk gass må gjøres på en klimavennlig og miljøvennlig måte. Men det er ikke ubegrenset med kraft til dette formålet heller. Både Statnett og NVE peker på kraftbehov og underskudd om få år. Derfor så foreslo Høyre i vinter, da vi diskuterte elektrifiseringen av sokkel i denne sal, at elektrifiseringen måtte ses i sammenheng med kraftsituasjonen på nett og tilgangen på kraft, når nye felt skal planlegges for elektrifisering. Regjeringspartiene støtter ikke det forslaget. Og de støtter heller ikke forslaget som fremmes i dag, om å utrede mulighetene for å delelektrifisere sokkelen med gasskraft med CCS-løsning. De støtter heller ikke forslaget i dag at vi må vurdere virkemidlene for Direct Air Carbon Capture, altså DAC,
for at det kan bli lønnsomt ved bruk av CO2-avgift eller kvotesystem. Netto null betyr at vi òg må bruka karbonfangst og -lagring for å nå netto null-måla.